Ja, gratulerer gutter. Vi tar førstemann først. Halvor, gratulerer med seier nummer 2. Hvordan var dagen i dag for deg? Dagen i dag har egentlig vært veldig bra. Altså startet jo med koronatest. Det var litt nedtur, men etter det så har det vært veldig bra. Jeg var ute på en løpetur på formiddagen i dag, og da kjentes kroppen helt fantastisk ut, rett og slett. Jeg ga deg vel en kommentar om at det kjentes ut som jeg hadde raketter i beina. Så det har vært en veldig, veldig fin dag, og jeg er veldig, veldig fornøyd med konkurransen jeg har gjennomført. Var det krevende forhold i dag, eller? Ja, det var jo det. Begge hoppa, så forsvinner bare skiene rett ut. Og hvis jeg hadde gjort noe som helst feil, så tror jeg hadde måttet slå ut flapsen. Men jeg gjør såpass gode hopp at jeg forlater kanten i veldig god balanse, og da klarer jeg å bare bli ventende på at skien skal komme opp igjen. Så det er veldig bra. Veldig bra. Hvordan føles det å ha på det du har på deg nå? Ja, det er helt rått, altså. Gull trøye, gratulerer. Takk. Det er en drøm, rett og slett. Skal du ha den sesongen ut, eller? Ja, det er jo målet, da. Så jeg får se. Men jeg skal gjøre alt jeg kan for å beholde den, i hvert fall. Veldig bra, gratulerer. Takk. Og så kommer vi til bakkerekordholderen med 58 stilpoeng. Ikke verst. Det var ikke verst. Nei. Fortell litt om hoppet. Nei, det var jo litt sånn revansjesugen etter første omgangen, for det føltes egentlig ut som et ganske ordentlig forsøk. Sikkert litt sånn småfeil, men bestemte meg for å komme skikkelig ned og klemme til. Kjenner jo at det er litt sånn, som Halvor sier, at det er litt dødt svar ut, men så... Og skia først kom da, så da ble de der, for å si det sånn. Så det var en fantastisk følelse, og så begynte jeg å tenke litt på hva jeg har hørt, at gutter mener det er mulig å sette nedslag nedi der. Så da bestemte jeg meg for å banke nedslag. Veldig bra. Gratulerer. Takk.